som internasjonalt ansvarlig er du studentenes utenriksminister. Du er ikke studentenes Sylvie Listhaug. Dette er et verv som handler om veldig mye mer enn integrering av internasjonale studenter lokalt. Det handler om internasjonale fagsaker, likestilling, solidaritetsarbeid og internasjonal representasjon på arenaer ingen andre NSO har på før deg. Det er mye å håpe med. Prøv å finne et prosjekt. Fokusere på det. Det er det morsomste vervet i hele NSO. Lykke til! Det er ikke bare norske studenter som studerer, eller som skal studere i Norge. Det er ikke sånn at vi kun skal lære ting som angår vårt lille land. Og det er heller ikke sånn at alle avgjørelser som tas om norsk høyere utdanning skjer innenfor grense Jakobselv, Norskekysten, Skagerrak eller Svinesund. Derfor trenger NSO en sterk internasjonalt ansvarlig. Dette er et unikt verv. Et verv som ikke ligner noe annet i den norske studenttillitsvalgstilværelsen. Jeg har jobbet i 2 år for NSO, og jeg ble helt frelst og jobber nå for den europeiske studentunionen. Så grepet kan du bli av denne jobben.